Ferdig. Nydelig. Bra jobba! Kjempebra. Jeg er veldig stolt av dere. Jeg trodde ikke det skulle gå så bra. Oh, ja. Da tror jeg vi er klare for neste innslag. Hun liker å synge og spille. Hun liker ikke ananas på pizza. Hun har skrevet en sang helt selv som heter Empty House. Hun er klar nå for å fremføre den for oss. Ta vel imot Sandra Lyngø! Skolen alle sammen. Dette er da Empty House. Empty house, empty heart, that's the way of it all. Just the voices I hear, but can't pull apart. Lit the match once again, but I feel nothing at all. It's all blank in my head, I hear just crackling wood. Fire alarm screaming loud in the shape of your words. Get out for it's too late, don't be fooled by the cold. But I swear I never meant to start a fight. But in my throat I feel just fire. Oh, I swear that it runs in my blood, getting carried away by the flood till I don't recognize the words out of my mouth. Oh, I say a thousand things I don't mean, yet a pride in the mask I keep. I don't wanna cause a scene. The blood on my hands is getting just a little too real. Ain't it strange, ain't it weird how the world always spins? But somehow in my head, it all stands still. Lit the match once again, but I feel nothing at all. Smoke surrounds every word like a thick breeze of lies. Mean reds and cool blues all reflect in my eyes. Speak louder and clearer, I can't hear between. But I swear I never meant to start a fight. But in my throat I feel just fine. Oh, I swear that it runs in my blood, getting carried away by the flood till I don't recognize the words out of my mouth. Oh, I say a thousand things I don't mean, yet a pride in the mask I keep. I don't wanna cause a scene. The blood on my hands is getting just a little too real. I swear that it runs in my blood, getting carried away by the flood till I don't recognize the words out of my mouth. I say a thousand things I don't mean, yet a pride in the mask I keep. I don't wanna cause a scene, but the blood on my hands is getting just a little too. Funkotonic var bare for bra. Som navnet tilsier, spiller disse folka funky saker. Så må du bare gjøre det klart for de funka rett ut av setene deres. Og så liker de ananas på pizza? Nei, ikke egentlig. De er ikke helt sikre, men nei, ikke lande på nei. Sjekk dem ut på Instagram. Her er Funkotonic. Thank you.
som skal synge og danse til Oh My God. Eller er det Oh My God av Legally Blonde, fra Legally Blonde-musikalen? Her var de veldig enige i gruppa, og ingen likte ananas på pizza. Disse jentene møttes på UKM-camp, og nå har de bare plutselig blitt en drita kul gruppe. Da er det bare én ting å si. Vær så god! Celine. Som dere sikkert merka, Thea var med i det forrige innslaget. Disse to møttes på skolen, der de går i samme klasse, og nå har de blitt bestevenner. Her kommer de for å synge Valborg, oh, oh, yeah, take it away.
dua. Dua, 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 dua. Dua, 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 dua. Dua, dua. For du den fineste på jord. Dua, dua, dua. Kjærlighet til deg stor. Dua, dua, dua. Vi kan ha mer, og derfor har vi et lite eksperiment vi har lyst til å prøve på dere her nå. Vi har tenkt til å ha bølgen. De som ikke vet hva det er at vi begynner for eksempel der. De som der skal ta opp hendene, og så skal den fortsette å ta opp hendene hele veien. Så skal det bli som en bølge som beveger seg bortover her. Så hvis vi kan gi et veldig godt forsøk, hvis vi starter der borte. Og 1, 2, 3, bølge! Wow! Ok, en gang til. 1, 2, 3, bølge! Og klarer vi det baklengs. 1, 2, 3, bølge! Nå vi stolte av dere. HMS sa at jeg ikke kunne tenne på roser på scenen. Og det kjipt, men HMS HMS, så sånn det. Roses on fire det uansett. To av dem likte ananas på pizza, en likte banan, og en foretrakk faktisk aubergine og fersken. De har en bassist, en vokalist, en gitarist og Åsmund. Wow! Åsmund! Sangen deres heter kanskje Nightmare, men disse rene drømmen. Ta godt imot Roses on Fire! Vær så god! Hard, you can't afford. Need to twist your mind 'cause you got
about to rape your ass. Fuck your people, you ain't got no stuff to steal, while your hate comes from your heart inside. You should have known the price of evil. TV-serie laget av 5 ungdommer og en voksen. 2 av 8 episoder lagd, og serien kommer ut på YouTube og TikTok. Vi fikk bare muligheten til å intervjue Pernille, men Pernille sier kommer an på dagen på spørsmålet om ananas på pizza. Da sier jeg bare snurrfilm! Jeg vil ikke bli en av
bare gjette, prøv å følge med. Folk ikke liker meg lenger. Om liksom alle andre synes jeg har blitt skikkelig, skikkelig teit. Jeg burde vel kanskje ta på den andre genseren, eller skal jeg ha på den jeg har på nå? Begge to er egentlig fine med buksa, men ja, denne er mye kulere. Det ser fint ut. Takk. Hvordan går det? Det går bra. Skal jeg flette håret ditt som du alltid liker? Ja, takk. Ja. Så har du pakket alt? Ja, jeg tror det i hvert fall. Ah, fikk du ta det bolle da, en til Linda også? Ja. Mm. Du liker alltid når du baker det sånne med sjokolade inni. Ja. Det jo hennes favoritt. Jeg skal si at det var du som tenkte på det. Ja. Har du sånne hårstrik? Takk. Og får du hilse til henne da? Skal du møte henne nå på veien? Mhm. Ja. Forresten, jeg har ikke sett henne på et tak. Nei. Går det bra med henne? Jeg tror det. Jeg har ikke snakket så mye med henne. Anita, kan du gi meg en hånd? Ja, jeg kommer. Ok, lykke til. Ja, takk. Jeg savner å snakke så mye med deg. Det er så utrolig mye jeg har lyst til å fortelle deg som jeg ikke har fått sagt. Vi fikk jo så vidt prate sammen etter hytteturen. Hvor er du? Hei alle sammen, velkommen til OTSR. Mitt navn, for jeg ny her, mitt navn Antonio. Jeg brinner fra Spania, hvis dere lurer på det. Ja. Og jeg skal være kontaktlæren deres fremover. Vi skal diskutere forskjellige punkter i dag, og skal vi snakke om mye interessant. Sette deg bakkerst i hjørnet med Lars og Samantha. Ja.
Ok, jeg vet at matet er litt vanskelig, men der kan dere se på dette diagrammet her. Ser hvor mange, eller andelen av... La meg stille dere et spørsmål. Rekk opp hånda, alle dere som bruker over en time daglig på YouTube. Og der. Interesting, ok. Da tenker jeg vi skal ha litt gruppearbeid her. Jeg tror vi skal dele grupper av tre. Og snakke litt om deres vaner på YouTube. Er det greit? La oss begynne. Sett i gang. Hei, Lina. Jeg har lurt på hvorfor du ikke møtte meg med veikryss i dag. Jeg sendte deg masse meldinger og sånn. Beklager, jeg så ikke meldinger. Det går fint. Men har du noen å jobbe med? Hei, Lina. Hei. Du burde ha sett hva som skjedde i gangen. Det var noen som kloss, og Sandra tok video. Ja, jeg må vise deg. Oh my god. Oh my god, er det ikke det som Benjamin og... Jeg lurer på om det har skjedd noe. Har du faktisk vært så opptatt at du ikke kunne treffe meg? Eller er det noe annet? Er det kanskje noe du holder hemmelig for meg? Går det bra? Kom igjen. Ja, det går bra. Det er ganske bra. Ja, hva ser du på? Jeg ser på sånne komediegreier. Ja. Vi har ikke mer tid, men takk for i dag. Det var hyggelig å bli kjent med dere, og vi kan fortsette i morgen. Ok? Ha det, ha en fin dag. Tror du jeg kan få snakken din? Ja. Jeg elsker å ha bakgrunnen din. Takk. Leser du Marvel-tegnserier? Ja, jeg har lest alle. Det går ikke an det. Det er sånn over 3000. Ja, men nesten alle. Skal vi spille hoppa? Ja. Kan vi spørre om Linda vil være med? Vi kan jo det. Tale? Går det bra med deg? Du zoomet jo helt ut. Ja. Hva dag betyr på spansk? Du? Dia. Dia, veldig bra. Er det noe som vil hjelpe meg å huske hva? Hvorfor oppfører du deg sånn? Hva er det som egentlig skjer? Er det noe jeg har gjort, eller? Hva er det som skjer med deg nå? Ha det bra! Ja, det var litt for mye spørsmål meg. Men det var det enten negativ mann, men ellers var det veldig bra. Ja, men jeg tror jeg må gå nå. Ja, greit. Ha det bra, vi snakkes. Ja, vi gjør det! Linda? Hva faen? Neste nummer ut er bandet Poison, som skal framføre sangen, ja, dere gjetter det, Poison. Poison er en stor gruppe med 7 deltakere. Men før alt dette begynte, ville Kristin, et av bandmedlemmene, ha et rockeband i Hemsedal. Så hun inviterte alle til en bandkveld. Etter det har de egentlig bare blitt et band. Det var masse strid i gruppa om det er greit med ananas på pizza. Flertallet svarte dessverre nei. Da
er det bare én ting å si. Ta godt imot Poison! Har vi kommet til hun som var min medkonferansier på UKM Kongsberg. Og bare sånn, før vi går videre, så er det et spørsmål vi alle lurer på. Og jeg kan beklage og meddele at Chinmay tåler ikke Annas engang. Død. Hun hadde dødd om hun prøvde Annas på pizza, så vi vet ikke om hun liker det eller ikke. Uansett. Chinmay er indisk og danser indisk dans, og nå skal han danse en litt romantisk dans for oss som heter Bolna. Og det er hindi og betyr så si det da. Og da sier jeg, så dans det da! Thank you.
छुटे मुसे रंग तेरा डोलना एक तेरे बाजो दूजा मेरा कोई बोलना बोलना माही बोलना बोलना माही बोलना Neste ut Elin Steinskjær. Elin selvlært, mest fra YouTube, men også litt pappa. Hun liker begge med og uten ananas på pizza. Nå skal hun synge Somewhere Only We Know. Men dette blir ikke siste gang hun med på UKM. Ta godt imot Elin Steinskjær! Thank you.
I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. A simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? Danseduo. De har danset kjempelenge. De skal danse til sangen Ocean Eyes. Og de har faktisk koreografert dansen helt selv. Men ikke bare det, har de også sagt ja til ananas på pizza. Da det bare en ting å si. Vær så god!
Da vi klare for enda et dritkult band som skal komme. Det det siste faktisk som kommer I hele forestillingen. Og de er veldig kule. De liker ikke ananas på pizza. Men utover det, enormt kule folk. De skal spille litt thrash metal for oss. De skal spille en låt de har skrevet selv som heter Absolution. De skriver alle låtene sine selv faktisk. Ja, jeg vil gjerne etter hvert også trekke oppmerksomheten deres til en liten Pink Floyd-gris, som heter Algy. Den veldig søt. Jeg synes at det på tide vi tar vel imot Scheme.
forestilling til senere i dag. Og før vi avslutter helt, så må vi jo si en ting. Hva synes vi om ananas på pizza? En, to, tre. Ananas!